André Hansen, 1-1 mot Odd. Hvordan oppsummerer du kampen? Så der. Helt sånn OK-prestasjon. En OK første gang, og en svakere andre gang offensivt. Vi skaper noen halvfalligheter i første gang. Paul får en scoring med et fint langskudd. Mens i andre gang blir vi tynne offensivt og får ikke til så veldig mye. Så som sagt, så der prestasjon. Publikum ønsker at man skal være mer offensiv og gå på, spesielt mot slutten av kampen når vi må ha mål for å score. Hvorfor blir det ikke noe mer offensivitet? Jeg tror ikke det er noe som man velger. Jeg tror det handler om at man møter en motstander som gjør det vanskelig, og som også, hva skal jeg si, har en god del farlig kontraangrep i løpet av kampen. Så man kan ikke bare kaste alt fremover og tro at det skal åpne seg muligheter. Men vi prøver å gå på, men vi er ikke dyktige nok til å skape noe ut av det på slutten. Er det noe man enkelt kan rette på frem til Stabæk på søndag? Nei, ikke bare enkelt rette på det. Vi må jobbe over tid, og vi må jobbe med dedikasjon hver eneste dag, men at det kan løsne mot Stabæk, det har jeg troet på, men at det er ikke enkelt. Bakgrensmålet 1-1, hvordan ser du situasjonen? Det er vel noe corner i forkant og returballer og blokkeringer, og så er det vel et innlegg som går gjennom hele feltet, og så er det Ruud som egentlig skyter, så vidt jeg kan tolke det, og så glipper vi markeringen på bakre der Børven har lurt seg. Da er du sjanseløs. Ja, det er vanskelig, da må jeg stå fryktelig feilposisjonert i hvert fall, hvis jeg skal ha mulighet til. Kunne nesten ligne på offside, vet du noe om... Nei, det kom opp en reprise, og da så det ut som han lå på innsida, så det, jeg tror det er en riktig vurdering av dommerteamet. Hvordan blir treningsuka nå? Eller lille treningsuka mot Stabæk? Nei, det blir å få denne kampen ut av beina, og så må vi få evaluert den og sett hva som er bra, hva som må gjøres bedre, og så er det å gå på med ny guts inn mot Stabæk. Det blir ikke noe flere step i det, men det er alltid deilig å være på gress. Tusen takk, lykke til mot Stabæk. Tusen hjertelig.